Av de episke visene så var det vel stadig Bendikår og Lilja som sto deres hjerte nærmest. Den hadde de satt dans til tidlig, ikke sant? Jo, det var den første sette dans til. Og den har alltid vært like glad i. Og det, jeg tror det er den visa som de er mest glad i over hele landet. Har de ikke danset den i England og Sverige? Og... Jo da. Og da, vi var flere ganger i England, og de var jo så oppglødde for de norske sangdansene, at selv på de store internasjonale stemnene, så skrev avisene like mye om nordmennenes dans alene som om alle de andre nasjonene til sammen. Vi har sett den før, og likevel, la oss se på de siste versene av folkevisa om Bendik og Orolilja.